I 2002 hadde jeg glede av å møte Maria Solheim på Promenadekaféen I Sandefjord I forbindelse med en støttekonsert til Promenadekaféen. Og her skal vi høre den samtalen jeg hadde med henne oppe I andre etasje før støttekonserten, hvor hun skulle også opptre blant mange andre artister denne kvelden. Ja, da sitter jeg her sammen med Maria Solheim, og du har tatt turen til Sandefjord. Det stemmer. Du var tidligere her I sommer på Vice Versa-festivalen, og nå har du funnet ut at du skal tilbake igjen. Kan du fortelle litt bakgrunnen på det? Ja, det kan jeg. Jeg ble invitert til å komme her og spille. Jeg var spilt på Vice Versa-festivalen I sommer. Og ble spurt av, av komiteen der om å komme og spille, på grunn av at den dessverre gikk I underskudd. Og da for å støtte... Da for å støtte opp om det, og for å bidra til at det kan fortsette, og at promenaden også kan få lov til å fortsette, så jeg da her og spiller. Ja, hva synes jeg, altså lokaliteter som det her, altså det noe spesielt å spille I sånne lokaler som dette? Det klart det det. Jeg kommer selv fra et sted der man ikke hadde så mye plass der man kunne spille og ha konserter. Det klart at opp et sted som relativt lite og som ikke har så mange arenaer for litt alternativ musikk. Men det klart at det veldig viktig at det et sted hvor folk kan komme og spille, og ikke minst at det et sted hvor folk som fra, som lokale, kan få lov til å komme og spille. Og sånn har jeg forstått at promenaden et sånt sted. Ja, ja du kommer jo nordfra, kan du fortelle litt fra plassen hvor du kommer ifra, og hvordan det, du kom I gang med det her med musikk og... Egentlig så... jeg kommer fra et veldig lite sted som egentlig ikke hadde så veldig mange tilbud. Og jeg begynte vel å lage musikk som en slags... jeg hadde et ønske om å prøve å uttrykke meg på en litt annen måte enn bare gjennom ord. Og det å spille musikk ble for meg en måte å både bruke tiden min på noen ting som jeg følte ga meg noen ting, og også... uttrykk meg på. Ja, for det har jo det at du begynte ganske tidlig som skribent eller I lokale aviser. Ja, det stemmer. Det var jo der det startet egentlig med at du likte godt å skrive. Kan du si litt om det? Altid vært veldig glad I å skrive. Ja. Det har jeg alltid. Jeg begynte å skrive I lokale aviser når jeg var 15 år, og liksom samtidig, noenlunde samtidig som jeg begynte å lage musikk. Jeg tror det noe med det at man får litt mer orden på tankene sine når man skriver ned på papir. Får litt mer avstand og får litt avstand fra følelsene sine på en måte. Og bare gjennom kanskje skrivingen også det her med musikk, altså kombinasjon av musikk og skriving som gjorde at du begynte med den musikalske delen I deg. Ja, jeg hadde jo... Det startet med at jeg hadde en venninne som begynte å lage musikk, og at hun spurte meg om å skrive en tekst til noe som hun hadde laget. Og da følte jeg at det var urettferdig at bare hun kunne spille den sangen som vi hadde laget sammen. Så det følte jeg til at jeg begynte å lage musikk selv. Mm. Og så kom du da I kontakt, eller ble på en måte oppdaget nordpå, var det vel? Ja. Det kom en musiker til byen. Eller til byen, til bygda. Ja. Og... så var han tilfeldigvis på et sted der jeg spilte, og fikk god kontakt. Og jobbet sammen I 2 år før han introduserte musikken til kirkelig kulturverksted. Da hadde jo jobbet ganske masse med ting før det ble presentert for noen sted. Så du hadde drevet sånn I vokalmikker og spilt og offentlig, eller? Ja, egentlig ikke så veldig masse, I hvert fall ikke så masse av mine egne ting. Jeg gikk jo på musikklinje og gjorde en del sånn klassiske ting, og gjorde litt sånn jazz-ting og sånn, men det som jeg hadde laget selv, det brukte jeg faktisk ikke så veldig masse offentlig før jeg fikk plasskontroll. Mm.
Men hvordan opplever du det her å komme fra en sånn liten høl nordpå i Vesterålen, og så ut i det åpne markedet? Skjer det gode med deg, liksom, som en jente? Eller er du den samme jenta og lager den samme musikken? Eller henter du også inspirasjon gjennom den prosessen du i nå? Det klart, man henter jo masse inspirasjon i de tingene som skjer. Det klart at livet mitt har forandret seg ganske kraftig. Dagene mine har blitt veldig annerledes, og man har møtt veldig masse mennesker. Opplevd veldig mange ting. Og det er klart at det preger jo også både måten jeg tenker på og musikken. Og igjen så lager jeg jo ikke musikk for å gi ut plate, men jeg gir ut plate fordi jeg lager musikk. Sånn at det er jo... For meg så har det alltid vært en måte for meg å uttrykke meg på. Og jeg hadde jo aldri trodd at det skulle bli en jobb. Men det har det blitt nå. Men du driver jo fortsatt med skriving av andre ting også. Ja, det gjør jeg. Jeg sitter i redaksjon i gratis avis som heter Sofi. Blant annet. Og så skriver jeg litt freelance av og til. Men det er jo det er veldig masse musikk akkurat nå. Nei, for det jeg legger merke til ofte med nordnorske artister, at de er veldig avsidige, har flere bein å stå på og uttrykker seg på flere måter. Og det kjennetegner vel også nordnorske artister, at de er avsidige, mange av dem. Det kan nok være... Jeg kjenner jo ikke så veldig mange andre nordnorske artister. Men jeg tror også det har noe med det at ja, jeg tror man lærer veldig fort å bli selvstendig når man vokser opp i relativt sånn trange kår. At man finner ut at enten så må jeg satse på dette og utvikle det, eller så må jeg la det være. Ja, for det blir jo en lang baby som fra det blir veldig kaldig å nå ut, og man bor jo ikke akkurat sentralt nå, så kanskje musikkmiljøet i Troms i hvert fall, eller andre steder byen nå på, er jo ganske store miljøer og blir veldig etablert. Og, men det her musikken du lager, liksom, hva er det du prøver å sende ut til folk? Er det et bestemt budskap eller noe du ønsker å si? Ja, jeg tror... jeg tror først og fremst, så, når jeg lagde musikken nå, så tenkte jeg ikke så mye på at jeg skal uttrykke noe. Det var mer en måte å sette tankene mine i system på. Men det er klart at etter hvert så kom jeg til et punkt også der jeg lurte på hva er det egentlig jeg holder på med? Hva er det jeg vil for noe? Og jeg tror at det er ting som er veldig viktig, i hvert fall har vært veldig viktig for meg å tenke gjennom det. For at, jeg tror man kommer til et punkt der man skjønner at livet består i mer enn å tjene penger og prøve å komme høyest mulig opp på karrierestegen. Og de to siste årene jeg har gjort det at jeg har kommet til kontakt med veldig mange mennesker. Jeg snakker med veldig mange mennesker. Og jeg er jo bare barnet, men man er jo stadig under en læringsprosess. Og for meg er det veldig viktig å formidle kjærlighet og formidle fred. Som jeg føler at jeg er egentlig et veldig lettskremt menneske. Og et veldig nervøs menneske. Men det er klart at det er enkelte ting som jeg har funnet veldig sterk fred i. Og den friheten skal jeg formidle. Det er kanskje derfor også du sier ja til å støtte en sånn konsert, eller da et sted som det her, som også har mye av den samme tanken i seg som fri og ro, og lokaliteten er jo av en type som skaper kanskje indre ro. Og for det er sånn vi som vanker mye her kjenner det igjen, og det er vel noe også artistene opp. Det er vel du kommer nesten i en hjemlig stue med kulturelle asmåttfære og sånn. Men i den kombinasjonen av musikk og det at du skriver en del, det var vel mye vant til novellen kom fra det. Konkurranse på NRK og dikt og sånt. Hvor mye jobber du med de tingene ved siden av musikken nå? Akkurat nå så jobber jeg faktisk ikke så mye med skriftelige ting. Jeg jobber en del med å lage ting. Og bruke mer... skal begynne å male litt og har tegnet en del og prøve å se om jeg kan utvikle det litt. Så det er egentlig det som jeg jobber mest med nå, bortsett fra musikken.
Så du liker å bruke alle, altså alle områdene, mm. det kunstneriske uttrykk og mm. både musikk og skriving og nå også bildene i kunst. Ja. Har du noe håp om å nå langt? Også på bildet sier jeg at det mer enn håp på. Egentlig så er det ingenting av de som jeg har tenkt at nå skal jeg nå langt, på grunn av at det er ikke det som er viktig for meg. Nei. Det viktigste for meg er å kunne snakke med mennesker, og lære av mennesker, og gi noen ting. Og derfor vil jeg gjennom også bruke flere sanseinntrykk for å nå ut til mennesker mm. med det budskapet. Det er kanskje like viktig for deg å nå ut til en enkel person mm. enn et stort publikum. Absolutt. Det er vel noe av det som er ideene i det budskapet du mm. jobber med. Ja. Ja, men da sier jeg takk, og da håper jeg det blir en kjempefin aften her med deg på scenen i hvert fall. Takk skal du ha.